en gjeng kriminelle fra østkanten i Oslo. Nei, den må også være satt til krigen. Gjerne med yngre kriminelle, og ikke så langt øst. Og så skal den være like spennende som en thriller. Kan jeg hjelpe deg med noe? Ja. Vi skal ha en kokebok med tradisjonsrike og eksperimentelle juleoppskrifter. Helst skrevet av en matblogger med ca. 10.000 lesere. Ja, vi har jo den her. Men jeg skulle gjerne også hatt en biografi om en mann, helst fra Storbritannia, som flyttet til Norge og lærer seg språket. Blir elsket av folket, står under krigen og kjør trikk. Og som en konge? En bok om to tvillinger som flytter til landet, føler seg litt ensomme. Og så finner de en sport de kan spille. Gjerne kanonball, som er skrevet av en folkekjær komiker og tvillingbroren hans. Et storslaget verk fra 1800-tallet. Vinterstid, isbedd, dampende elskov, kjærlighet, hevn, prøvelser og gjerne i et kvensk samfunn. Hva med herren? En mor som er banan, en far som er kokosnøt, og sammen får de en hybridunge, gjerne en oppfinner! En strikkebok. Helst fra en vakker, fager, høyreis, norsk programleder. Som strikker selv. Og med fokus bare på norsk ull. En gjeng kriminelle fra østkanten i Oslo. Nei! Den må også være satt til krigen. Gjerne med yngre kriminelle, og ikke så langt øst. Og så skal den være like spennende som en thriller. Der. Ha en god jul, da. Ja, takk. Lik måte.